Hei, hei. Da vi på plass igjen I Fredriks julekjøkken med gjester. Jeg har med meg kjøkkensjef på Flisebrygga mat og vin I Porsgrunn, Anders Johan Pedersen. Hei. Kjempegøy. I dag skal vi lage ribbe. Det jo julemiddagens julemiddag. I går så satte jeg ribba inn med grovt salt og pepper. Litt før det igjen, da jeg kjøpte ribba, så hadde slakteren I butikken ruta den opp. Det bør dere be om alle mann når dere kjøper juleribbe. Men så skal den jo da tilberedes. Her ligger det løk, hvitløk og gulrot. Mm. Fortell. Det altså skal tilsettes til formen her, til ribba, for å gi en god aroma til en saus som kommer senere. Ja. Mm. Og den skal altså dampes I en time, med litt væske I bånd, og folie over. Og så det bare å vente. Herlig. Mm. Kan du dra opp de kjapt? Ja. Det var jo det du skulle gjøre mens vi snakket. Ja, ja, ja. Ja. Men direkte sendt TV kan alt skje. Ja da, vi kan gjøre det nå. Det tar ikke så lang tid. Ja, bra. Sånn. Så jeg bare spreder litt forskjellig her. Heller du på? Jeg heller på litt væske. Mm. Og her går det vel også an å ha, altså hvis man har en timian-kvast eller noe og sånt, det kan funke det også. Timian, laurbær. Ja. Mm. Absolutt. Så nå tenker jeg det her nok. Det Hel pepper. Ja. Knappe literen med vann. Ja. Det en litt liten ribbe dette her. Mm. Så skal jeg sette på folie. Da beholder vi væska når vi damper. Derfor bruker vi folie. Veldig bra. Da får vi se her da. Oi, oi, oi. Dette ser det veldig bra ut. Det veldig bra. Ja, herlig. Ja, den dampet fra seg en time. En time, og vi la den med svoren ned. Ned, ja. Det viktig. For da får du svore bløtt, sånn at det blir sprøere senere. Når du skal steke en skikkelig. Når du skal steke en skikkelig. Og så blir det jo fett og godt I krafta det gjør det også. Som ligger her. Mye smak. Du som har fagbrev, kan ikke du snu den? Fordi her det det eneste tricky, med, litt, eller litt vanskelig med en ribbe, å få snuddet uten å... Ja, den her var jo ganske liten, så det ikke så gærent, men Nei. Man kan gjerne være to når man gjør det. Så, da det bare sånn, ja. Da den I rute, da. Den veldig I rute. Mm. Flott. Og så det da inn I ovnen I en time til. Ja, 200 grader. Det ikke så vanskelig å huske alt det der. Nei, Nei. Det går så vent. Nå har vår herlige juleribbe stått I over to timer I ovnen. Da det snart slutt. Jeg begynner å bli utålmodig. Vi må få den ut, for nå det en ting som gjelder, og hva det? Svor. Sprøtt. Sprø svor. Se her, ja. Nå gjelder det å få litt kraft over her, ja, ikke sant? Ja, viktig. Hvis du øser, så kan jeg helle. Ja. Når man ser man, så holder man ribba også fuktig og mør. Saftig. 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 Se, det allerede begynt å skje noe her. Vi har hørt noe sånne popcorn-pop. Ja. Ja. Sånn. Tenker det bra? Så inn I ovnen igjen. Da kan det være greit å frese opp temperaturen et par knep på. Ja, 225. Da gjør vi det. Men
øsinga nå, Anders. Altså det vi gjorde nå, det skal vi gjøre sånn cirka hvert 10 minutt kvarter. Ja. Mm. Så burde den stå i hvert fall en halvtime. Da får vi se. Da tar vi ut ribba. Svoren er ja, svidd og sprø. Nesten akkurat sånn som vi ville ha det. Mm. Sånn. Det ser veldig saftig ut. Mm. Herlig. Surkål? Surkål må vi ha. Skal vi starte med å legge opp surkålen? Ja, det er du som er matdesigneren her. Skal vi se. Og eple og svin, det vet vi jo passer fint. Perfekt. Og så har vi litt sennep i sausen, så dette blir bra. Litt sånn fargerikt fra eple også. Mm. Sånn. Det er bra. Ja. Ikke glem medisterkaken, Anders. Nei, det er neste. Da gjør vi sånn. Og så ribbebiten. Og akkurat på toppen? Ja, litt av Ingrids kjære persille. Sånn, og så avslutter vi med sausen. Ja, det må vi ha. Det må vi ha. Yes. Du danderer selv. Da skal vi dandere. Uten at den går ned i. Sausen kan man ha ved siden av også. Ikke noe saus på ribba, for da kan den svoren fortsatt være sprø. Mm. Sånn at det jeksler og hjørntenner får brynt seg skikkelig. Det er viktig. Mm. Da er vi i mål, Anders. Mm. Jeg må vel nesten si, om ikke si takk for maten enda, så må jeg si tusen takk for hjelpa. Bare hyggelig. Det har vært kjempegodt ut. Sann frid å hatt deg rundt grytene og over spakene. Der hadde jeg aldri klart. Jo da. Ok da. Veldig hyggelig å kunne komme. Ja. Tusen takk. Velbekomme.